God 6. desember, folkens. Som du kan se, så går jeg fortsatt med treningsklær fra gårsdagen, fordi jeg skulle ikke sovne i går på sofaen. Jeg la meg ned, jeg skulle bare ta en liten sånn, liksom bare sånn, ok, bare puste før jeg gikk ned i dusjen, liksom. Og så bare sovnet jeg og våknet dagen etter, og jeg bare, oh shit. Og jeg hadde egentlig tenkt å begynne å redigere, for det var ikke så sent, liksom. Men jeg bare sovnet helt uten å ville det, på en måte. Men la oss sjekke kalenderen. Hallo, så nydelig. Det var søren ikke bare å finne den luka der. Nei, ja, det var luke nummer 6, den bare sto opp ned. Skal jeg unngå hvordan det ser ut nå, for nå var det kaldt da. Det er jo sikkert en sjampo. Hva er det? I dag så fikk jeg Laundry Deluxe Refreshing Spray. Det ser sånn her ut. Kan jeg bare spraye det på skittentøyet liksom? Damn Collection Refreshing Spray for when you need last night's Christmas outfit to last a little longer. Og så er det sånn du sprayer på typ, liksom, hvis du liksom ikke skal, du vet når ting ikke er skittent, men det er heller ikke helt rent. Men det er liksom, du kan bruke det en dag til før du kaster det liksom i vaskemaskinen. Så kan du liksom spraye den med den her da, for å liksom holde den lenger, I guess. Den var god. Den var veldig god faktisk. Ok, jeg fikk akkurat en melding om at det ligger en post i postkassa. Fra en eller annen sånn express shit. Og da begynner jeg å lure på, hva kan det være? Så jeg må bare løpe ned i postkassa før jeg drar på skolen for å se hva det er. Se hva det er i postkassa mi da. Jeg løper rundt i kroksa mine. På selve her. Helt hjem. Ja. Bare sånn for å informere, så skal jeg på skolen klokka 8 i dag. Det er ganske sykt. La oss åpne pakken først. Er det det jeg håper jeg tror det er? Jeg tror det er det. En som sendte mail til meg fra jeg skal legge link i bioen, men jeg har ikke betalt eller noe, men de spurte om jeg hadde lyst å lage mitt eget på en måte treningsgreier da, med navnet mitt og sånn, så jeg måtte jo det da. Så her står det altså innebandy 03, og så bakpå så står det, ser dere det? Torstensen, for at jeg er nummer 03, og ikke bare det, men hvis dere ser her så har jeg skrevet min signatur, så der står det Dina Torstensen på nulltallet. Og se så fin den er. Herregud. Den er litt, det eneste jeg ikke liker med den er at den er litt svær. Ok, la oss se på nummer 2 da. Ok, den er ganske syk den også da. Se på den. Og det som er morsomt er at jeg fikk Sharks-logoen her, og den er rosa. Det er fordi jeg går på innvendig Sharks. Og bakpå, igjen, Torstensen 03, for det er det nummeret jeg er. Og fy søren, jeg gleder meg. Det eneste jeg ikke liker er at de er dritlange, og jeg vet at de kommer til å henge langt over rumpa mi, liksom. Så det gleder dagen min. Siden det er en tirsdag, hvor vi våkner klokka 6, og så drar jeg kvart over 7. Så nå våkner jeg 6:30 i dag, da. Men da går jeg alltid for en veldig deilig look. Jeg går bare med en sånn juicy bukse, og en hett genser. Du som er best bakpå enn foran, den har sånn grift bakpå deg, men fortsatt. Jeg føler ingen bryr seg om akkurat denne dagen, hvordan man ser ut på starten av dagen, for det er en time, og så er jeg fritime til 13:20 etterpå, da drar jeg hjem, og er i huset her til 1:30 nesten. Akkurat nå så befinner jeg meg på et grupperom, rett utenfor klasserommet. Jeg skulle bare overføre noen filer til for å begynne å redigere litt. Og
altså, og det irriterer meg. Og det kom en sånn elektrikermann skulle inn der, så sier han, kommer til å bråke litt. Det bråkte ikke noe. Jeg bare, jeg forventet en drrrr, det er sånn, da er du ikke vant til bråk, liksom. Men, yeah, let's do some school. Trodde resten hadde gått, ja. Da var det fritime. Skal bare sjekke om jeg har fått noe. Ikke noe mer der, nei. Jeg ser at mamma er hjemme, selv om hun skulle bruke bilen i dag. Kan hende være ferdig allerede, jeg vet ikke. Men nå skal jeg inn. Det er minus 5 grader. Så det er pisskaldt, men still going strong. Så her ligger jeg hjemme. Og jeg fikk litt vondt i magen, så jeg prøver bare å legge meg ned. Og så her jeg sovnet i går, rett ved peisen, for det var så varmt og godt her jeg måtte fire på, for det var så kaldt når jeg kom inn her. Og det ser ut som at jeg kan kjøre bilen til skolen, for bilen er utenfor her, så jeg vil tro mamma har vært hos legen, så da bare tar jeg bilen og så kjører jeg til skolen etterpå. Ok, så nå er det på tide å dra på skolen. Det ser ut som at jeg får bilen, så ja, jeg gikk i dusjen bare en tur, fordi jeg hadde tid til det, så da gjorde jeg det. Så ja, let's go and have some biology, for det er biologi jeg skal ha nå. Ok, så hvis jeg har tid, så pleier jeg alltid å ordne kaffe til mamma, fordi hun jobber natt. Så da bare pleier jeg å gjøre det klart. Jeg pleier ikke å sette den på, men bare sånn at kaffepulveret liksom er oppi. For da slipper hun å tenke på det, for det er litt kjedelig for hun å våkne opp og må gjøre de tingene, enn å bare få kaffen rett i fanget. Det er 10 minutter til jeg skal dra på skolen. Men først så tenker jeg bare vaske liksom over benken her, sånn at mamma blir glad, for det er så gøy når hun blir glad, da. Ok, jeg sier det bare nå på kamera. Hvis dere ser det her, så bare begynn å vaske benken hjemme nå. Så seriøst. Gjør det mens dere ser på videoen min nå. Bare reis deg opp, sett telefonen på siden, bare vask over bordet, kjøkkenet eller noe sånt, bare uten at de spør om det. Da bare blir de sånn, what? Så snilt, og så er de snillere mot deg den dagen, jeg mener det. Jeg lover deg, du blir bedre behandlet, rett og slett. Og der har vi et rent kjøkken. Men nå må jeg faktisk dra på skolen, for nå har jeg dårlig tid. Vi har biologi nå. Ja, jeg gjør ikke noe, i hvert fall. Gjør du noe? Hvorfor? Ikke egentlig. Nei, så... Så jeg har begynt å ta en sånn sort linje i våtkanten. Ser du det? Ja, nå ser jeg det, ja. Jeg synes det gjør noe med øyet, liksom. Ja, det gjør jo så øyet smalere. Ja, jeg vet ikke hvorfor. Du kan ta sånn hvit der. Ja, du kan også hvit, og da blir det veldig åpen. Men så liker jeg også sånn smoky eyes. Ja, jeg liker det. Du gjør liksom sånn... Svart på kvelden, hvit på dagen. Det er sant, eller hvit på sommeren og sort på vinteren. Ja, det gjør man. Fordi, eller jeg har hørt sånn mørkere parfymer skal du bruke på vinteren, og så litt lettere på sommeren. Ja, jeg liker mer så søte parfymer. Ja, sånn, eller tunge parfymer da. Så søte parfymer. Sånn fruktige og... Men sånn, kanskje sånn mer sånn sofistikert. Varme og... Sånn varme parfymer. Jeg sitter i bilen, det er dritkaldt! Jeg må antikkes. Opps, overhold, alltid trafikkbestemmelsebrukssystemet. Ja, ja. Jeg må finne tyggesen. Jeg skal ha en tygges her. Jeg er på vei til å uploade videoen nå, men jeg ser jo på klokka at det rekker jeg ikke. Altså, den kommer jo ikke til å komme ut akkurat klokka 3. Så currently, det er ikke min favoritttygges, men den her spiser jeg. Den er extra strong mint. Den er veldig sterk. Det brenner nesten i nesa, men det liker jeg. Altså, jeg har aldri sett Jørgen kjøre før. Ok, nå sitter jeg. Jeg fikk akkurat uploadet bilen. Jeg står rett utenfor Brotorvet. Jeg vurderer å gå inn, men jeg er ikke helt sikker. Men, nå er jeg kommet på i sted, for jeg er 18. Og da har jeg faktisk tilgang til Tinder. Jeg skal prøve å laste ned det, bare for funny. Bare for moroskjell, liksom. Bare morsomt, for jeg så vennene mine bare. Og jeg bare, shit!
Jeg kan også, for vi står og ser på, alle sammen står og bare ser og bare, haha! Og så lever jeg og tuller rundt da. Men vi prøver. Ok, så nå skal jeg faktisk inn på Brotorvet. Og det jeg tenker er at jeg må prøve å få tak i en pakke til pappa. Fordi jeg har ikke noe pakke til pappa. Jeg har ikke kjøpt den eneste gave til pappa, fordi hvem vet hva man skal kjøpe til pappaer? Jeg skal vinne vin til pappa. Eller mamma. Mest sannsynlig mamma, men jeg vet bare ikke hva. 147. Den kan du kjøpe. Pepperkakelandsbyen er åpnet. Her er Rocketman. Og det lukter kjempedigg. Vennskapsbussen. Ja. Det ligner på en prikk. Det er akkurat sånn Grassmyr mamma og ungdomsskole ser ut. Det der er sjukt. Disse slalombrillene skal jeg kjøpe til Dennis. Han trenger noen nye slalombriller, så jeg tar disse. De er jo ikke så dyre heller. Det vil koste 200 eller noe. 700. Partyland. Jeg vil kjøpe noe tull til pappa. Jeg bare vet ikke hva slags jeg vil kjøpe. Noe som ikke koster dritt mye, eller med noe tull. Jeg klarer ikke å finne gave til pappa, for det er det en som har alt, så er det han. Det er mye lettere å finne gave til mamma. Det skulle egentlig bare handles til pappa. Men jeg vet ikke hva, jeg tror jeg må bestille noe, fordi jeg kan faktisk ikke finne noe. Det som skjer nå er at jeg skal pakke inn en gave til Dennis, og skal vise den. Så jeg har kjøpt Dennis denne greia her, blant annet. Det er en smartphone-TV, som jeg kjøpte på Flying Tiger. Nå skal jeg vise dere den, fordi det er et sånt forstørrelsesglass. Nå skal jeg vise dere, hvis jeg viser dere. Sånn her, så setter jeg bare for eksempel julekongen da. Altså en TV av telefonen din. Den blir forstørret i selve TV-en her, som er en mye større boks enn selve telefonen min som er på innsida. Her har du bildet i TV-en, og her er det liksom vanlig. Ganske stor forskjell. Nå har jeg bakket inn Dennis, nei det er Dennis sin, og det er Linnea sin pakke. Så nå skal jeg bare skrive navnene til de, så jeg ikke kan forveksle dem. Ok, det som skjer nå, at jeg skal, for det første, jeg skal nå ned på Brotorvet igjen. Fordi mamma spurte om jeg kunne handle sånne knotter til å ha under stolen, så jeg bare, ja det kan jeg. Og så skal jeg levere noen bøtter til posten, og så skal jeg etterpå være etter stengetid på Skyland, fordi Dennis ville hoppe der, og da føler jeg jeg må være der, fordi jeg må vise ham hvordan han liksom alarmer og sånt, ikke sant? Så yeah, da blir det hopping etter Skyland etterpå, så dere skal få være med på det. Ok, jeg var akkurat innom, beklager det ræva lyset, men jeg kjøpte sånne knotter, altså sånne her, men jeg kjøpte også Dennis en julegave, som jeg tenker å vise dere. Det er altså bare fra Jack & Jones, den her tørsta her. Han liker jo hvite tørster veldig godt, så kjøpte vi en liten sånn merketørst til han da, for det trenger han. Ja, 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 ja. Nå har jeg et kamera her, og nå ser folk på meg i garasjen, og nå kan hende dere falle bakover, og det skal ikke skje. Bare sitte. Det er ok. Nå er jeg på Skyland. Ingen her. Jeg skal spille julemusikk. Skal være sånn julekveld på Skyland. Julemusikk på soundboxen. Ok, vi har vært litt på Skyland. Jeg er drittørst. Må kjøre mamma fordi hun skal ha bilen. Gud, seriøst, jeg må få bedre døgnrytme. For klokka er to, jeg er dritt trøtt. Skal heldigvis sent opp i morgen, men dagens shoutout går til Martine. Tusen takk for at du ser på alle videoene mine. Jeg er så trøtt nå. Jeg hadde egentlig tenkt å vise dere ønskelista mi og sånt, men
Det får vi gjøre i en annen video, fordi jeg er dritens trøtt at jeg må sove nå, rett og slett. Men jeg håper dere setter det. Likte dagens video. Vi ses i morgen, for jeg er dritt trøtt. God natt.